Norden er ingen selvfølge. En gang besøkte jeg Gustav Frødings barndomshjem ved Karlstad. Jeg spurte den svenske billettvakten hvor lenge Gustav Fröding hadde bodd i huset. Hun svarte på engelsk. Just one year. Gustav Fröding elsket Norge. Han skulle bare visst. På Roskildefestivalen i Danmark i 1998 svarte alle meg på engelsk, selv om jeg trodde jeg snakket dansk. Å være norsk i Norden en ensom ting. Antageligvis det like ensomt å være svensk, dansk, finsk, grønlandsk eller islandsk, men vi nordboere hver for oss. Allikevel kaller man oss like. Vi ikke utadvendte, men vi ser på vår egen nestekjærlighet som mer oppriktig og ektefølt enn andres. Vi konfliktsky og foretrekker å implodere fremfor å eksplodere. Og vi vil ikke påkalle andres oppmerksomhet, med mindre vi holder på å drukne. Men jeg stopper der, for den som generaliserer en idiot, og danskene jo dessuten utadvente, og de har en dronning som røyker. Kanskje det bare skogen som mitt Norden. Det aller første jeg så da jeg satt i baksetet på bilen på vei hjem fra sykehuset på Lillehammer og var nyfødt, og speidet opp mot trekronene. Den hverdagslige skogen, eller den vardaglige skogen, som Kjerstin Ekman kalte det, da jeg møtte henne i hennes skog mange år etterpå. Jeg trodde at min barndoms skog var en lokal skog, at det bare var vår skog og mine forfedres skog. Men så viste det seg at den nesten endeløs og strekker seg som et ganske så konsekvent nordlig belte rundt hele jordkloden. Jeg snakker om taigan, det endeløse barskogbeltet, det endeløse antallet trær. Tenk deg at du ligger nede på bakken, et hvilket som helst sted, nesten hvor som helst på jorden, og kikker opp på en fullkommen sirkel av trekroner. Det skogen som mitt sterkeste bilde av Norden. Og det var den norske poeten Rolf Jacobsen som fikk meg til å tenke at den nordlige skogen begynner akkurat i mine hjemtrakter i det norske innlandet. Skogguden Pan, han med fløytespillet i trærne, finner vi ham på Hedemarken? Tror ikke det. Prøv lenger øst. Bortafor Ånestad-krysset, der langskogene tar til, gjennom Elverum og Trysil, helt til Botniska viken, kan du høre sangen i trekronene, lyden med eventyr i. For å Ånestad-krysset i Løten begynner taigan, visste du det? Det euroasiatiske barskogbeltet, jordklodens grønne skjerf rundt halsen, som ikke ender før i Stillehavets bølger ved Vladivostok. Tenk over det neste gang du ser elgskiltene. At nå det treskygge, skogsfugl og maur halve jordkloden rundt. Pans rike, vårsøge i trekronene. Lengselsfullt, ofte hissende, det drar i deg.